Er dette på stedet? Dette er en bar og en restaurant. Ja, det er riktig av meg å gå inn her. Nei, du kommer ikke inn her. Er det din hundrelapp som ligger der? Er det din? Dette er jo en meget fin vin. Hva er dette for noe vin? Går det an å drikke så gammel vin? Så smaker denne, er det riktig om jeg smaker på den? Men, hei, du, bartender, ta og... Se! Jeg gikk fint da, nå drikket jeg den der. Er dette din sigar? Kan jeg ryke på den? Jeg ryker fint da! Åh, oh, deilig sigar da! Dette er sigaren til han som sitter der borte. Er du interessert i å smake på den sigaren? Du kan lukte på den. Går han å ete den da, tror jeg. Er det riktig av meg å ete den? Hvordan smaker den da? Var litt varm. Hva er det du etter for meg? Er det biff? Er det biff? Hvorfor tar du så små biter? Går han å ta hele en smale, vet du? Det gikk fint da, nå ete den igjen, beta. Hvorfor har du hånda opp under skjørtet på hodet? Kan jeg gjøre det? Jeg kjenner jeg floppen det her. Oi, oi, oi! Det er jo av pels der, jo! Visste du at du hadde pels der? Hva er dette for noe? Kan du gjøre med denne? Hva går an å gjøre med denne? Er du fisk? Er du laks? Går an for meg å stappe det fiskehuet ned i kaka hvis at fisken har løst på kake? Er det galt av meg å gjøre det da? Åh, det var deilig. Åh, nemmen, nemmen. Er det den? Vil du ha den nå? Smaka. Har du fått nok kake nå? Har du lyst på noe annet? Eller vil du ha mer kake? Nå forsvinner du. Nå vil ikke jeg se det her mer. Nå forsvinner du en gang for alle. Oi, du røyker jo. Er det din pels? Vil du ha den igjen? Vær så god. Er dette din lommebok? Er det riktig av meg å ta den?